Så vi da forventer at fattig land Norge skal klare det. Og det vi gjør er at vi hadde lavutslippsutvalget, og setter inn en ny utvalg for å utrede hvordan vi skal gjøre dette i praksis. I praksis, og i realiteten, så går da tiden. Tid som er verdifull, fordi vi vet at et kutt i dag er mer verdifullt enn et kutt i morgen. Takk, da har vi et par minutter å oppsummere. Ja, jeg begynner å kommentere. Altså, bare først å si at jeg går ikke inn i hele diskusjonen nå om hva vi skal gjøre igjen, og det mange grunner til det. Både for at det er ikke jeg som er miljøvernminister, og jeg er litt forsiktig med å gå og ta hele den debatten. Jeg må si at i utgangspunktet så er jeg helt, det jeg har sagt allerede, at jeg er helt enig at det er viktig at man på en måte må gjøre to ting samtidig. Man må redusere hjemme, men det er også veldig viktig, og veldig riktig, mener jeg, at Norge bruker rikdommen sin til ta tiltak der man kan se raskere og mer umiddelbar effekt av det. I tillegg til at man da velger å satse på et så stort prosjekt som man har på Mongstad i forhold til karbonfangst og lagring, som faktisk er en helt grunnleggende forutsetning å få på plass globalt for at man skal klare 2-gradersmålet. Og så vil jo regjeringen straks komme, altså man har arbeidet med, som du sier, en melding for hvordan man skal gjøre ting hjemme. Når det gjelder denne 40%, så er det viktig å være klar at først så ligger en forutsetning der. Norge har sagt at man vil øke fra 30 til 40, gitt at man får en internasjonal avtale som er såpass ambisiøs at den ligger i en sånn 2-gradersmålbane, og at alle store land bidrar. Det tror jeg er veldig viktig å ha den forutsetningen. Så kan man selvfølgelig si, og jeg tror, altså, det var viktig å komme med det tallet nå, selv om man liksom ikke hadde forankret hvordan man skulle gjøre dette hjemme, for dette var jo viktig å få inn som et dynamisk press inn i København-møtet. Når det gjelder dette med skog, så har du helt rett, det er et enormt fokus fra norsk side på å sørge for at disse pengene blir brukt på en riktig måte, og det er derfor vi har lagt fram et helhetlig forslag i forhandlingene på hele strukturen for hvordan skogsatsingen skal være. Og man er veldig nøye på å begynne med sånne systemer for å bygge opp kapasitet og målesystemer og så videre og så videre. Dette er vanskelig, og Norge kommer til å... Altså, vi er veldig tydelige på at det skal være en såkalt performance, altså penger først når du har levert. Vi må levere penger i starten til å bygge opp strategier og strukturer, det må de få penger til først, liksom. Men når man skal begynne å betale i forhold til avskogingsrater, så er det leveransen først, og så kommer pengene etterpå, sånn må det være. Så jeg tror ikke vi er så uenige om dette. Jeg gleder meg til å ha dem etter København. Vi får muligheten til å snakke mer sammen da. Ja, jeg vil bare si at jeg er helt enig også i den siste kommentaren. Jeg er ikke så mye annet lenge til. Det kom et lite, så det var fryd å høre det siste innlegget fra stortingsrepresentanten fra Høyre. Jeg har lyst til å minne om kanskje et lite, det er kanskje et tankekors for de av dere, på en måte kanskje spesielt for politisk engasjert og kanskje spesielt for Høyre, som jeg har lyst til å komme med, og det er at hvis vi ser på dette i store bildet, så er det helt klart at det dilemma vi har i Norge er at vi har en oljeøkonomi som gjør at vi kan tillate oss en lønnsevne i deler av næringslivet og med en skatteevne inn til den norske statskassen som er historisk høy. Det vi vet er at det skaper for det første muligheter til å skape et godt samfunn som vi delvis har benyttet oss av, men det skaper også holdninger og forventninger til velstand og til umiddelbar lønnsøkninger og til rettigheter som vi i dag allerede sliter med, og som selvfølgelig kommer til å slite med i langt større grad når oljeinvesteringene uansett er på vei ned. Det er det jeg opplevde som på en måte spørsmålet vi er nødt til å ta, og som kanskje spesielt jeg vil kanskje utfordre Høyre til å ta, det er, ønsker man på en måte å skyve den omstillingen foran seg lengst mulig, slik at vi på en måte pumper mest mulig olje og gass ut og tar mest mulig til rette, slik at vi får en størst mulig statskasse, slik at vi kan holde lengst mulig på denne økonomien hvor færre og færre er avhengig av å yte i en internasjonal konkurranseøkonomi hvor det er vanlige på en måte lønnsevne og vanlige konkurransebetingelser som gjelder. Eller ønsker vi på en måte allerede nå å forberede den norske økonomien, norske folk, at vi må inn i denne verden? Det er et historisk unntakssituasjon vi lever i, og jo raskere vi nå klarer å omstille oss til en økonomi hvor lønnsevne, hvor vi konkurrerer i vanlige markeder, med basert på kunnskap, kompetanse, innovasjon, som selvfølgelig det også er mye av i oljen, det er ikke det jeg sier, men vi vet at lønnsevnen er så sett vanlig høy, at vi rett og slett er nødt til å spille spørsmål om hvor avhengig vi ønsker å bli. Så på denne måten så betyr det, hollandsk syke er kanskje allerede en realitet for deler av den norske økonomien. Spørsmålet er på en måte om vi ønsker
å starte omstillingen nå. Takk. Tusen hjertelig takk begge to.